よく耳を澄ませてみよう。ラオスリッタ。土の香り。Si lo que tenga ayuda.鳥の歌声。Till fuglene som singer. 木々の吐息。Pusten till trærne. すべての生き物たちが奏でるリズムってどんなだろ Kan du høre en rytme? Langt, langt øst, der hvor sola står opp. Vindene hvisker hemmeligheter, og barna tegner sola med rød fargestift. På noen øyer i havet, der ligger Japan. Og der har jeg hørt en historie om en stor fugl som ble til en dame, og så til en fugl igjen, en trane. Langt, langt nord. Mot Nordpolen, der hvor skogene er gamle, og barna tegner sola med gule fargestifter. Der ligger Norge. Og langt nord i Norge, der hvor sola skinner hele sommeren, og solen er nesten borte hele vinteren, der hørte jeg en historie om en sel som ble til en dame, og så til en sel igjen. Kanskje bærer disse historiene spor eller noen gamle minner? Kanskje vi egentlig vet hvordan det er å være en fugl? Eller en sel? Eller et tre? Eller en bie? Kanskje vi en gang har vært det selv?